I går så fikk jeg et kjempefint spørsmål fra en av medlemmene våre som lurte på om hvordan hun skulle klare å holde formen oppe under juleferien. Fordi hun skal bort på ferie I 3 uker. Hun jobber steinhardt frem til nå og har ikke lyst til å miste den formen som hun har jobbet seg opp til. Så da spurte hun meg hva skal jeg gjøre? Jeg har ikke noe utstyr, jeg har ikke noe gym å gå på, men jeg vil gjerne få inn noen treningsøkter I juleferien min. Så derfor så tenkte jeg skulle lage denne videoen til dere I dag. Jeg skal vise dere en app som jeg ofte bruker når jeg på ferie og ikke har mulighet til å gå på treningssenter. Jeg har ikke det utstyret som normalt her på treningssenteret. Men allikevel så får jeg en kjempebra økt. Den appen heter Tabata. Tabata-trening økte der du kjører små intervaller med forskjellige øvelser. Du jobber I 20 sekunder, bare 20 sekunder, og du har 10 sekunder med pause før du går inn I 20 sekunder med jobbing igjen. Og sånn holder du på med alle øvelsene dine gjennom hele økta. Så det små intervaller, men det steinhard jobbing. Så du kommer til å få en råbra økt. Og du kan gjøre det med bare kroppsvekt, og det det jeg skal vise dere I dag. Så dette den appen som jeg bruker, den heter Tabata. Tabata 20 sekunder med jobbing og 10 sekunder med pause. Og her inne så kan dere sette exercise interval, hvor lenge skal dere jobbe, hvor lenge skal dere ha pause, rest interval, og hvor mange ganger skal dere gjøre øvelsen. Sånn ser den ut. Try it. I give up so easy.